Takk, president. Denne rapporten omfatter mange selskaper. Det er foretatt 9 utvidede kontroller. Det rettes en del kritikk mot en del departementer. Ingen av de statsrådene det gjelder er til stede i salen, så jeg håper det er god formidlingsevne i byråkrati og i den politiske ledelsen. For det er viktig at det følges opp det som er kritikk. Hvis jeg skal uttale meg litt generelt om funnene, så gir det inntrykk av at det fortsatt er mye å hente på at kontrollen med selskapene underlagt diverse departementer er profesjonell og konsekvent og langsiktig nok. Det er varierende grad av kontroll. Riksrevisjonen deler sin kritikk inn i svak oppfølging av sektorpolitiske mål, at eierskapsutøvelsen ikke er tilstrekkelig tilpasset selskapenes egenart, og at det er en svak avkastning i flere selskaper som allikevel har forretningsmessige mål. Det er delvis sammenfallende kritikk her. Jeg kan ta som eksempel kritikken mot NSB for at de har opprettet og stadig oppretter et nettbussselskaper eller nettbussruter som allikevel ikke påvirker en økt andel av kollektivtrafikken, og på toppen av det heller ikke tilfredsstiller NSBs krav til lønnsomhet. Hvorfor gjør man det da? Det er grunn til å stille spørsmål om til samferdselsministeren. Men det skjer åpenbart uten med styrets godkjenning, og uten at det er samsvar mellom de målsettinger som er satt av Stortinget, og de målsettinger som følges i selskapet. Det er også en kritikk for manglende lønnsomhet knyttet til Mesta. Etter flere år har det selskapet nå fått omstille seg, og nå er det på tide at selskapet viser lønnsomhet. Det har statsråden i høringen sagt at han vil følge opp. Det er en formulering som stadig gjentas i Stortinget, uten at vi kan alltid registrere at det følges opp året etter. Men i forhold til Mesta er det en samlet komité som uttrykker betydelig utålmodighet. I forhold til Statkraft er det også uttrykt at, og det ble samtidig tatt opp i høringen, at Statkraft har et mål om at inntektene fra selskapet, som er betydelig, skal komme fellesskapet til gode. Altså formidles gjennom statsbudsjettet og være en betydelig pengemaskin etter hvert. Og det har vært kritisert at Statkraft har investert i ny virksomhet i andre land og i andre produksjonsformer enn vannkraft. Og det er vel og bra hvis det hadde gitt et utbytte som sto i forhold til utbytte for øvrig i selskapet. Det gjør det ikke, og det er også en kritikk fra Riksrevisjonen som understøttes av komiteen. Det er i det hele tatt en samlet komitéinnstilling som avleveres bare med en liten dissens, som jeg skal komme tilbake til. Men på ett område har jeg lyst til å dvele litt ved komiteens enstemmige merknader. Komiteen sier at statsrådens oppfatning er at Statoil tar sitt samfunnsansvar på alvor, og at statsråden i høringen mente at selskapet på dette området er blant de ledende aktørene innen sin bransje. Statsråden sa i høringen, og jeg siterer, «Man rapporterer på en frivillig internasjonal standard. Den standarden forutsetter ikke at man skal rapportere på alle indikatorer.» Videre ble det sagt, «Vår vurdering», sa statsråden, «vår vurdering er at Statoil presterer godt på sitt samfunnsansvar.» Punktum, sitat slutt. Komiteen kommenterer, eller uttaler seg om denne replikkveksling i høringen ved å si følgende: «Komiteen kan ikke se at det er av samsvar mellom eierskapsmeldingens ambisjoner og statsrådens holdning.» Sitat slutt. Det er en relativt utilslørt kritikk. Om statsråden føler seg berørt, eller om Statoil er berørt, skal jeg la være ukommentert i denne sammenheng, men det er politisk sett i alle fall en kritikk som retter seg mot statsråden. Det er en dissens, og det gjelder et tema som ikke er tatt opp i Riksrevisjonens rapport, fordi det skjedde etterpå. Det er helt naturlig. Det var konflikten mellom næringsministeren og Telenor, som i sin konsekvens førte til avgangen fra styreformannens avgang i Telenor. Det gjaldt Telenors eierskap i A-pressen og indirekte
dermed deres påvirkning av muligheten for at TV 2 ble solgt til et dansk selskap. Altså med andre ord at forkjøpsretten som lå der, og har ligget der i mange år, ble benyttet. Dette var en inngripen fra statsråden som flertallet i komiteen, som representerer mindretallet i Stortinget, altså opposisjonspartiene, sier følgende om. De sier at det er viktig at styringen skjer på en langsiktig og forutsigbar måte, og ikke skjer på innskytelse fra eier. Komiteen sier samlet følgende, og jeg siterer: Telenor skal styres etter prinsipper som er klart definert i eierskapsmeldingen på forretningsmessig grunnlag, og at hovedkontoret og sentrale forsknings- og utviklingsaktiviteter forblir i Norge. Komiteen understreker at departementets eierskapsutøvelse må skje innenfor disse rammer. Sitat slutt. Så langt en enstemmig innstilling. Det er min oppfatning at statsrådens inngripen i denne konkrete saken skjedde uten dekning i eierskapsmeldingen. Det har aldri vært uttalt at et teleselskap i Norge gjennom sitt eierskap i et annet selskap skal indirekte sørge for at forkjøpsretten ikke kommer til anvendelse, som er inngått i selskapets avtaler, og at selskapet skal sørge for at kulturinstitusjoner, i dette tilfellet en TV-kanal, forblir i norsk eie. Det var, så vidt jeg minnes, selv ikke noe vesentlig tema da eierskapsmeldingen ble drøftet i Stortinget. Ja, det var ikke bare det, men det var ikke tema i det hele tatt. Men statsråden har uten videre tatt for gitt at Stortinget mener det han selv mener i denne saken. Jeg har dermed latt den kritikk ligge som også flertallet i komiteen omtaler i sin innstillingen, nemlig at det må skje på at kommunikasjonsformene mellom selskapets styre og statsråd bør skje på kanskje andre måter enn SMS-meldinger og telefonsamtaler etter at beslutninger er fattet i selskapet, og etter at avgjørelsen i realiteten var falt. For det lar ligge, for da har statsråden begått en slags selvkritikk på dette, at kommunikasjonsformene nok kan være bedre og mer forutsigbare og mer langsiktige. Og det er verdt å følge opp. Men igjen, jeg gjentar at eierskapsmeldingen ikke har forutsatt at Telenor har særlige oppgaver innenfor norsk TV eller kulturpolitikk for øvrig.